Store Skagastølstind, eller også kalt Storen på folkemunne. Norges tredje høyeste fjell. Dette sagnomsuste, mytiske og ikke minst bratte fjell i fjellområdet Hurringane i Jotunheimen. Førstemann som besteg fjellet var den engelske eventyrer og fjellklatrer William Cecil Slingsby i 1876. Han løsnet da tauet og stakk fra de to norske kameratene sine Moen og Lykken ikke langt fra toppen. De sleit med å komme seg opp og holdt bare på å sklei og hang og slang i tauet hele tiden, og dette her ga det ikke Slingsby å være med på. Han klarte å karre seg opp på det som han kalte his special peak, fordi han hadde spikestøvler, det vil si sko med pigger. Slikt ekstrautstyr som dette ga det ikke nordmennene å dra med seg. Det fortelles imidlertid at Slingsby i ettertid angret handlingen og sa at dette her var uforsvarlig gjort å ta seg opp alene uten sikring. Han hadde gået på livet løs. Nyere forskning viser imidlertid at det muligens ikke var Slingsby som var først oppe på Storen likevel, men nordmannen Amund Lammers, som besteg toppen allerede i 1827, 49 år tidligere. En ting er i hvert fall sikkert, Slingsby har betydd veldig mye for norsk klatring og fjellsport. Turtagere, standplass for den planlagte toppunktbestigningen. Her skulle vi møte våre likesinnede. Alt var pakket, sjekket og klargjort til minste detalj. Ingenting var overlatt til tilfeldighetene, og det var i Sveitservillaen vi skulle bo. Dette var standplass. Fire menn, eller i dette tilfellet gutter, som i flere år hadde drømt om å få lov til å bestige Storen. Og endelig skulle kanskje drømmen realiseres. Alle muntre og litt spente. Hvilket av lagene ville komme opp først? Så fra hytta opp til innsteget så går det en og en halv kanskje. Og så hvis det bare går rett på, så en time i... Rune skulle egentlig være med på turen, men han hadde vondt i skuldra, så da ble det ikke noen tur på ham. Det er jo gøy. Vi hadde gjort klart et norsk flagg for å plante det på toppen dersom vårt lag kom først. Hvordan ville været bli? Jeg tror ingen av oss fire sov særlig godt den natten. Klar nå? Ja. Dødsklar, som du sa. Let's try. Ja. Da er vi på vei oppover. Ja. Helt til starten. Se hvordan skylagene dekker toppene her. Men nydelig vandringsvær. Seks ivrige, staute menn i anmarsj. To lag i et hurtig tempo fra Turtagere la ut i et forsøk på å bestige toppen. Vil vi nå toppen, og hvilket av lagene vil i så fall komme først? Det ble et forrykende løp og kamp om plassering allerede nede i dalen. Mens jeg gikk der og småsvettet, så kom jeg til å tenke på hvorfor man skulle streve og slite for å komme seg opp på en fjelltopp. For så bare å snu noe mer enn etterpå, når vi allerede var nede til å begynne med. Og i tillegg så var det farlig. Ja, vi mennesker er noen merkelige skapninger. Litt oppe i lia så kom vi over noen ryper. Og atter en gang så fikk vi bekreftet at det var lenge siden ryper var interessert i nærgående aktiviteter fra vår side. Vi gikk over deler av Skagastølsbreen for å komme opp til den ubetjente hytta Skagastølsbu, også kalt hytta på bandet. Oppe i svalene så måtte vårt lag hvile, raste og akklimatisere oss litt rande på en solfylt fjellhylle i noen minutter. Måttpause. Og her ble vi passert av det andre laget.
Men det gjorde ingenting for at dem skulle vi snart ta igjen. Sol og greie, vet du, Kristian. Med eller uten steg, ja. Det er herlig. Helt vindstype. Ja, det er bra, takk. Og så begynte klyvingen. Jeg merket raskt at bensinstasjonen hanskeløsningen min fungerte dårlig, og at jeg ble våt og kald på hendene. Og det ikke noe særlig ok å ikke ha følelse på hendene under slike forhold. Så det ble en del armfloker på egnede steder. Kristian var flink til å sikre underveis. Det tok litt tid å forberede tau og utstyr før vi kunne klyve eller klatre videre. Ovenfor det såkalte hjørnet, ved den også såkalte hylla, tok vi de andre igjen. Her kunne man velge heftigs renne eller Tandbergs renne videre oppover. De valgte Tandbergs, mens vi valgte heftigs. Nå skulle vi gjøre toppstøtte og komme før dem. Dette det siste vi ser av Geir på det andre laget, i det han forsvinner opp Tandbergsrenne etter André og Sondre. Endelig kunne vi se toppen. Bare noen få meter igjen. Ja. Jeg kan se pinnen. Det er bra. Nå må du stoppe, for nå har ikke jeg hevet tau igjen. Jeg skal bare filme litt hvor spektakulært det er. Her kunne vi sett langt ned. Og hvis du går over Andrews renne, ja. Og ned der. Så har du Maurits.
Hadde vi kommet opp før det andre laget? Selv om vi ikke fant hverken spor etter sjokolade, banan eller energidrikk der oppe, så turte vi ikke plassere flagget likevel, da vi ikke visste om de hadde kommet opp før oss. Og som alle andre så må man fotograferes der oppe, så man har noe å legge ut på sosiale medier etterpå. Det er lett å bli litt filosofisk i slike settinger. Nå er det rappellering på gang, Maurits. Ja, nærmer seg nå. Ny fyring. Været slo om, og det begynte å snø. Heldigvis rakk vi akkurat å komme til rappelleringsplassen. Vi fyrte oss ned igjen, ca. 60 meters drag rett ned til hjørnet. Det var så heftig at lufta snødde i bakdøra kom inn som rap. Her skal det rappellere oss ned. Da var jeg heldig som var først ute. Da var det Runar sin tur. Koselig. 60 meter rappellering. Nei, det er ikke rappellering, det er firing. Det er guiden vår som er så flink å fire oss ned. Og da har vi fort tilbake igjen på hjørnet. Og så har vi bygd en liten varde til oss og greier. Koselig. Hvordan føltes det? Jo, det føltes bra. Her er Runar, som også venter tålmodig. Har akkurat fått seg en kvikk lunsj. Vel fortjent. Har du spurt det? Ganske bratt her. Nesten loddrett vegg. Kilt litt i magen. Hadde jo hjulpet med litt mindre snøvær for så vidt, men vi er happy. Touchdown. Halloy! Skulle tro du ikke har gjort annet? Hæ? Skulle tro du ikke har gjort annet? Etter dette gikk det forholdsvis raskt. Litt nedklyving, skliding på snø på breen, og gåing i steinur ut Skagastølsdalen. Da er vi på vei ned igjen. Så kommer vi snart til kuren. Snart tilbake ved hytta faktisk allerede. Det var en lang marsj. Det skal bli godt å komme hjem til dusj og god mat og øl, ikke minst. Vel fremme tilbake til Turtagerud Base Camp, så ble vi møtt av Rune. Han hadde slått opp telt og serverte hjemmebrygget øl og spekemat. Et såkalt øltelt. Det var heftig strønne, vet du. Heftig, heftig. Visste han har da vært flink. Ja, veldig eksemplarisk. Eksemplarisk. Fantastisk. Det er det trøndere tykk var bra. Ja, det hadde vært ok. Rune fortalte at det andre laget kom før oss, og at de akkurat hadde gått for å dusje. Men vi var ikke akkurat sure og lei oss for det, for vi kom jo inn som en god nummer to. Vi var de eneste 6 personene på Storen den søndagen. På neste tur håper vi på bedre sikt. Vi reiste støle og lykkelige fra turtagere neste dag, etter en storslagen og fantastisk helg. Vi kan låte som om vi er full av liv. Vi kan søv når vi blir lagt på is.